Hallo, hei, folkens! Jeg skal nå være blind i 12 timer. Jeg skal gå gjennom en helt vanlig dag. Og teste ut hvordan det er å komme meg rundt som blind. Men jeg har jo så klart med meg Natalie! Min gode venn og kollega. Hun skal altså gå og vokte over meg som en guardian angel og passe på at jeg ikke gjør noe farlig. Jeg blør. Fordi dette her er absolutt noe vi ikke foreslår at dere gjør hjemme. Jeg skal gjøre min vanlige morgenrutine. Og så skal vi på bowling. Og så må jeg komme meg til jobb, hvor jeg skal prøve å male et selvportrett. Og så skal vi på butikken og handle litt middag, og så skal vi lage middag, og så skal vi, ja. Så ser vi hvordan det her går, rett og slett. Tide å miste den ene sansen min. Sånn. Ok. Nå ser jeg i hvert fall ingenting. Fint det. Nå er det litt forskjellige tannbørster her. Nei, det blir første! Ok. Jeg tror min... Jeg bruker alltid å slenge fra meg min på benken. Grønn, ish, blå, turkis. Bare det her? Bare det å treffe tannkrem på tannbørsten? Ekkelt. Er ikke det sånn? Nå skal jeg ordne meg på håret. Og jeg har ganske mange hårbokser. Det her tror jeg har tre for... Nå starter jeg bare med den her, og ordne håret mitt. Det har jeg gjort hver eneste dag i ganske mange år, så jeg tenker at det kan ikke være så vanskelig bortsett fra at det her binder for øynene litt i veien, da. Ish! Er det sånn jeg pleier å se ut til vanlig? Det er nå, vet du. Det er nå når vi begynner å forlate leiligheten, at alt blir sånn. Ja. Jeg husker den. Tenk at jeg husker den. Nei. Hvor er riktig etasje? Her står det. Ein! Her er hun! Jeg har begynt å høre veldig godt nå. Jeg hører all slags rare detaljer av folk som går sykkel eller noe sånt som sykkel. Hæ? Hvor er jeg nå? Ok, her er den. Ja, det er den her, ja. Ok. Her er det verste jeg har gjort i mitt liv. Er det ikke en sånn? Der er den, ja. Ok. Det var den jeg lette etter. Jeg blør. Jeg går bra. Jeg bare... Fuck, ass. Det er utrolig hvor stakkarslig man plutselig begynner å føle seg. Nå er jeg bare så sykt redd for en stolpe mot meg, at jeg bare prøver å gå langt unna. Jeg har blitt så ekstra skrattende etter det der krasjet. Du trodde du så den? Hørte jeg selv akkurat nå? Men hørsel er så forvirrende, fordi det er så sykt mye som skjer overalt her i byen. Det er liksom det trafikk overalt, det sykler overalt, det folk overalt. Skal vi klare til å gå over? Sitt. Og sånn er det langt. Nå kommer det en trapp. Ja, den vet jeg. Jeg kan den. Ok, nå da. Da skjønner jeg litt. Jeg må filme et sted og bare sette meg ned og samle tankene mine litt. Jeg må bare slappe av litt. Jeg måtte bare sette meg ned litt og bare prøve å få opp motet litt igjen. Fordi at jeg kjente at etter den krasjen så humøret mitt gikk utrolig fort ned. Og jeg følte meg veldig sånn forvirret og desorientert og begynte å fryse. Og ja, det ble litt mye på en gang, og det ble mye vanskeligere enn jeg trodde det var. Så jeg har bare blitt utrolig sliten, og så er jeg ganske svimmel og litt kvalm. Og bare sitte og slappe av litt. Ok, på tide å ha på seg bowlingsko. Der.
Bare det å skal knyte opp skoen sin, er jo en skikkelig jobb, jo. Vet du hva? Mitt eneste mål er å faktisk få ned ei kjegger, i hvert fall. Channel my inner... Hadouken! Er du klar? Jeg kan ikke gå, for da blir jeg... Det hørtes ikke bra ut. Vet du hva? Nå hørte jeg kula. Hele veien gjennom. Det er helt sjukt. Jeg har aldri tenkt over. Nå må jeg prøve en ny taktikk. Nei. Det hørtes heller ikke så bra ut. Hæ? Det er du? Yeah! Du kødde med meg! Traff jeg dem? Ja. Oh! Jeg traff tre stykker. Yay! Oh, yes! Den her kula her har farge grønn, blå, nei, oransje, nei, rosa, nei, gul. Ja. Dette her blir siste runden. Hvis jeg ikke får ned noen flere nå, så er jeg fortsatt veldig fornøyd. Jeg har fått ned 6 stykk i blinde uten hjelpemiddel, vel å merke. Tok jeg noen? Jeg tror faktisk du tok flere. Tok jeg flere? 7! 7! Ja! Oh! Shit! Jeg er veldig fornøyd. Jeg fikk ned 7 kjegler uten noe som helst hjelp og uten syn. Jeg har virkelig fått sånn superhørsel, altså, akkurat som Daredevil. Så nå er jeg bare å come at me, bro. Takk, takk! Ha det! Lukka? Ja. Han sa god bedring, det er veldig gøy. Nå skal vi på butikken. Grunnen til at vi tok taxi er fordi det tok alt for lang tid å gå til bowlinga. Men vi skal på butikken fordi vi skal handle inn til middag til senere i dag. Hva vil vi ha, da? Hva er lett å lage når du blir blind? Pasta bolognese tar vi. Det er en god idé. Ja. Oi, oi, dette blir vanskelig å ringe etter ut. Verden kan ikke... Hva er det her? Her har vi det. Her er kjøttet. Det er rimelig sikker på. Nei. Jo da, jo. Jo da. Skal du holde deg til det? Ja. Ja. Oi. Nå går skolen sammen. Nå kommer vi til sånn fussilig og sånt, sikkert. Her inn skal vi ha. Hva er det? Fussilig eller noe sånt. Sånn pasta med rar form. Ja, nå har vi jo vært på butikken og handlet inn til middag. Det var litt sånn... det var egentlig veldig kaos. Men jeg synes jeg var veldig flink til å liksom finne ut hva som var hva av diverse matvarer. Så det er jeg veldig fornøyd med. Og det var jeg klart å sjekke meg ut ganske bra her, synes jeg. Og finne frem kort og betale. Så... nå må vi komme oss tilbake til NRK. For å eventuelt male et lite selvportrettsbilde. Da er vi på NRK igjen. Altså, jeg føler jo NRK er jo en labyrint. Og det er litt vanskelig å finne seg frem der, men jeg føler veldig at jeg kan veien til flipp-klipp-kontorene veldig godt. Så jeg tenker at det skal jeg klare.
Hvor er plantene? Planta? Det er planter. Ja, ikke, men trenger ikke å si. Den her skal opp. Opp. Der. Der. Åh, ah! Åh, oh, åh, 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 åh. Jeg skal bli for alltid. Nå skal jeg vokte opp, og nå skal jeg male selvportrett. Ja. Da begynner jeg med selvportrettet, og da er det jo viktig å ha funnet en farge som understreker hudtonen til den personen. Og da har jeg så klart funnet denne fargen her. Det er en farge som jeg føler passer meget godt til min hudfarge. Der er det. Jeg starter jo så klart med liksom selve hodet. Altså, det er umulig å lage et så skikkelig bra portrett. Nei! Ok, nå føler jeg at jeg har i hvert fall hodet og hodeform og hals. Da må jeg starte på en ny farge. Da må jeg huske på at den nye fargen er her. Du ser det her blir da skuldra. Da er det på tide å begynne med litt sånn detaljer i ansiktet. Pannelugg. Øynene regner med sånn cirka her. Sånn. Sånn. Og du har jo en farge til. Ja, det er den jeg skal begynne med nå, for det er rød. Det er rød, nemlig. Litt rød kinn. Leppa, så klart. Leppe. Fint smil. Litt rød kinn. Og et øre. Ok. Et selvportrett av meg, Viktor Sotberg. Nå skal vi hjem til meg. Det blir det neste. Vi skal hjem til meg, og så skal vi lage middag. Da er det på tide å lage middag. Ok, det første vi må gjøre når vi skal lage sånt, det er å koke vann. Den. Nå. Ja. Oh, okay. Dere trodde ikke jeg kom så rundt den. Det hørtes ikke bra ut. Da begynner vi med saus. Og det jeg pleier å gjøre med dem, er bare å putte dem opp i kjøttet. Det er jo kjempesapp. Something's wrong. Mm. Okay. Det hørtes ikke bra ut. Jeg har full kontroll. Det vet du. Mangler litt salt og pepper da. Her er jo saltet, og her er jo peppret. Nam nam. Har du smakt på? Mhm. Hva syns du? Jeg syns det var ganske godt. Syns du? Ja. Det var ikke så værst, faktisk. Men pastaen var faktisk ganske, ganske perfekt kokt. Ikke for segi, og ikke hard. Ok, da har vi fått gjort alt det vi skal gjøre i dag, og nå har jeg hatt bind for øynene en hel dag. Jeg er klar for å se.
Jeg er klar for å se og ta av meg det her bindet mitt for øynene. Au! Au! Det svir, liksom. Man tror at det er ekkelt å ha opp øynene etter man har sovet. Dette her er mye, mye verre. Åh, wow. Oi, er det sånn forskjellig type farge på pastaen? Ja. Og nå er jeg veldig spent på å se hvordan ansiktet mitt ser ut, og ikke minst hvordan jeg ordnet håret mitt i morges. Og så vil jeg se bildet mitt. Og så må du se kjøkkenet. Oi, det var der saltet havna. Det er masse fussel i vasken, ja. Oi, det er jo skikkelig ødelagt, jo. Jeg håper du er klar for din masse forskjellige farger som du ikke trodde var farger. Klar? Ja. Æsj. Jeg ser hva jeg har tenkt. Hva ser det ut som? Kommenter ned i kommentarfeltet hva det egentlig ser ut som. Men det var altså en dag uten syn. Det har vært vanskelig, det har vært komplisert, det har vært stressende, det har vært ondt. Men det har vært spennende, og det har vært lærerikt, og jeg har fått, i hvert fall fått en liten smakebit på hvordan det er å ikke ha syn. Det denne erfaringen har gjort meg i hvert fall, er at jeg har så sykt mye respekt for dem som ikke har syn, og også for dem som mangler en av sine andre sanser eller sliter med andre ting. Det er all respekt for dere, og all love to you.